Hei! I denne filmen her vil vi vise hvordan virksomheten kan fylle ut og sende inn MVA-melding fra Skatteetatens innloggede løsning i min merverdiavgift. Ved spørsmål om innlevering direkte fra regnskapssystem må du kontakte systemleverandøren. Vi vil i dette eksempelet levere MVA-melding for en fiktiv virksomhet. Virksomheten er registrert i MVA-registret med alminnelig næring og med tomånedlig MVA-terminer. I forrige termin hadde virksomheten salgsinntekter i Norge på 250 000 kroner som er grunnlaget for beregning av MVA med sats 25%. I tillegg hadde de salgsinntekter på undervisning. Undervisning er unntatt MVA, og derfor skal det ikke beregnes MVA. Virksomheten har betalt til sammen 22 500 kroner i MVA for varer og tjenester de har kjøpt i Norge. Det ble kjøpt inn varer fra utlandet for 50 000 kroner. På disse varene måtte de betale 25% MVA, som de også har fradragsrett for. Vi skal nå vise hvordan dette fylles ut. Gå inn på skatteetaten.no og velg argfanen «Bedrift og organisasjon». Trykk på «Avgifter». Trykk på «Merverdiavgift». Trykk på «MVA-melding». Velg hvilken type MVA-melding du skal levere. I dette eksempelet velger vi MVA-melding for alminnelig næring. Og trykk «Neste». Så velger vi perioden fra og med 1. januar 2022 og trykker «Neste». For å starte rapportering, trykk «Lever MVA-melding». Logg inn via ID-porten. Vi er nå innlogget i min merverdiavgift, og skal sende inn MVA-melding for termin på 2 måneder. Vi starter innlevering av MVA-meldingen med å klikke på «Legg til ny kode». Vi velger riktig MVA-kode. MVA-kodene er gruppert logisk etter tema. Vi starter med å registrere salgsinntekter i Norge, som i eksempelet var på 250 000 kroner. Vi får opp nye valg. Salget skal registreres med høy sats på 25% MVA, og vi velger MVA-kode 3, salg og uttak av varer og tjenester. I dette feltet fyller vi inn grunnlaget på 250 000 kroner. MVA beregnes automatisk, som i dette tilfellet utgjør 62 500 kroner. Ønsker du mer veiledning, kan du trykke på spørsmålstegnene. Du kan legge til en merknad om registreringen du holder på med ved å huke av på «Legg til merknad». Da kommer det opp forhåndsdefinerte alternativer til merknad. Ved behov kan du huke av på en av dem her. Det er kun i noen få tilfeller at det kreves merknad for å kunne sende inn MVA-meldinger. I vårt eksempel har vi ikke behov for merknad, og vi fjerner avhukingen. Deretter trykker vi på OK-haka. Nå ser vi at det er registrert et grunnlag på 250 000 kroner, med sats 25% og beregnet MVA på 62 500 kroner. Vi vil også registrere salgsinntekter for undervisning. Undervisning er ikke MVA-pliktig inntekt, men skal rapporteres, og vi trykker på «Legg til ny kode». Igjen velger vi «Salg av varer og tjenester i Norge», men nå velger vi kode 6, «Salg av varer og tjenester som er unntatt merverdiavgiftsloven». Nå får vi opp feltet der vi kan registrere salgsinntekter for undervisning på 35 000 kroner. Så trykker vi på OK-haka. Vi ser at meldingen har fått en ny linje hvor grunnlaget er 35 000 kroner og satsen og MVA er null. Vi ser at totalbeløpet for MVA fortsatt er beregnet til 62 500 kroner. Virksomheten har importert varer fra utlandet. Dette må også meldes inn. Velg «Legg til ny kode». Vi velger «Kjøp av varer fra utlandet», og vi får flere valg. I vårt eksempel velger vi kode 81, «Kjøp av varer fra utlandet med fradragsrett». Her registrerer vi både grunnlaget på 50 000 kroner og MVA-fradraget, som i vårt tilfelle er på 12 500 kroner. Så trykker vi på OK-haka. Nå ser vi hvordan grunnlaget og fradraget er registrert på riktig MVA-kode 81. Til slutt skal vi registrere det vi har kjøpt av varer og tjenester i Norge, og da må vi trykke på «Legg til ny kode» igjen. Vi velger «Kjøp av varer og tjenester i Norge», og deretter MVA-kode 1, «Kjøp av varer og tjenester med fradrag». I nedtrekksmenyen her, «Hvordan fylle ut avgiften», finner du mer informasjon.
I dette feltet fyller vi ut hvor mye MVA-virksomheten har betalt på varer og tjenester i Norge. MVA-beløpet I vårt eksempel 22.500 kroner. Vær oppmerksom på at det ikke grunnlaget for MVA, men betalt MVA som skal stå her. Deretter trykker vi på OK-haka. Nå har vi lagt inn alle tallene fra regnskapet for denne MVA-terminen. Beregnet MVA 40.000 kroner som virksomheten skal betale. Hvis du senere har behov for å gjøre endringer I en allerede innsendt MVA-melding, kan du åpne den og endre da ved å trykke på blyanttegnet her. Har du en merknad til MVA-meldingen, kan du huke av her på merknad. Da kommer du opp forhåndsdefinerte alternativer til merknad. Ved behov kan du huke av på en av dem her. Vi har ikke behov for merknad og fjerne avhukingen. Hvis du har en relevant merknad, kan du også legge ved dokumentasjon og huke av for det. Da får du mulighet til å laste opp dokumentasjon. Men det kun når skatteetaten ber om det at det et krav. Når alle opplysninger riktig registrert, huker vi av for at opplysningene stemmer, og sender inn MVA-meldingen ved å trykke på «Send inn». Vi får da en bekreftelse om at MVA-meldingen sendt inn. I tillegg får vi en kvittering I Altinn med betalingsinformasjon og KID. Husk at innleveringsfrist og betalingsfrist samme dato. Lykke til!